hører Karis egne ord. Dette var jæklig bra. 10. Å få en 10 av et flestikk, det er kult, altså. Ja, det er kult. Det setter jeg pris på. Jeg liker Pippi fordi at hun er kul, og er sterk, og er veldig rettferdig. Supersnill. Og det er gøy, Gård. Jeg har vel alltid hørt at jeg er sånn lite Pippi, med museflette som driver på å klive rundt i treet. Pippi! Åh, det er ikke grimase, da. Godnattssangen til Pippi, den er jo... veldig annerledes. For når du tenker Pippi, da. Men han er utrolig fin, og min passer veldig godt til valsen vår. Vi har litt sånn soving inn i valsen. Da er dansegulvet klart for Kari Traa og Egor Filipenko og deres engelske vals. Som Pippi, du? Ja, prøvde litt. Han er ikke så tung. Er ikke? Han ser kanskje tung ut. Det er tynn, da. Okay. Ja, det var en skikkelig morsom Pippi-avslutning, må jeg si. Og når det er sagt, så synes jeg dette var rålekkert, Kari. Og dette var den definitivt beste standarddansen du har danset for meg. Fordi du følger Egor veldig bra. Og dere hadde veldig bra sentring gjennom hele valsen. Det var rolig, og det var klassiske flotte bevegelser. Kjempebra. Kari, du er spinn av guts, personlighet og initiativ. Helt i tråd med mine drømmelever. Nå er du ferdig med å ta dette inn i standarddansen din. Og jeg er helt enig med Karianne, men du tar også en initiativ. Du danser selv. Du blir ikke bare ført av Egor. Jeg vil ha jenter som gjør noe på gulvet. Dette var klasse. Du hadde heel turner, som er absolutt superb. Og dette var en innertier. Superb, sier Tor Fløysvik. Og vi gir en stor applaus til Kari og Egor. Dommerne var veldig fornøyd med denne engelske valsen til Kari og Egor. Det var en romantisk engelsk vals. Og Karianne, hun påpekte sentringen. Oi, dette kan vi kanskje kalle sentring, i hvert fall veldig sterk Kari-tråd. Og hvis du vil at Kari og Egor skal få være med videre også neste uke, da må du stemme på dem ved å sende nummer 1 til 26400, eller ringe nummeret som står på termen. Klasse, drømmeelev, innertier. Kjempekjekt. Rålekkert. Det var veldig kjekt å få den gode tilbakemeldingen. Det er varmet. Og jeg er så stolt av dine elever. Ja. Du, Kari, ja. Eller Pippi,
for eksempel. Ja. Altså, Pippi jo et vanskeligstilt barn. Med en kriminell pappa, og litt på kanten med loven selv. Ja. Og har vel ikke verdens beste innflytelse på sine venner? Nei, men hun ordner opp, da. Ja, men det et sunt forbilde? Jeg synes hun kul, hun sterk, og så veldig rettferdig. Og det er jo det viktigste. Ja. Da skal vi over til mitt forbilde. Roy, ja. Kan du høre meg? Ja, selvfølgelig. Kan du sette over til dommerne? Ja, selvsagt. Det kan jeg, min venn. Her er dommernes poeng på en skala fra 1 til 10. Trine Deli Kleve. 9. Tor Fløysvik. Kari, fortsett å ta initiativ, så vinner du hele spektaklet 10. Marianne Stensen Gulliksen. 10. Og Christer Tornell. Jeg blir rørt. 10. 39 poeng. Ah, det beste mat. Gratulerer. Hun har funnet ut at skal vi danse pokalen akkurat rommer et smale hove. Så den vil ha byen å spise fra. Men da må hun vinne den først, og så Kari og Egor trenger virkelig din stemme. Send tallet 1 til 26 400, eller ring nummeret som står på skjermen. 9.